Hva sånn da? Det er kolonikjøring over fjellet. Helt. Nei da! Jeg har følt det litt. Du har det? Ja, jeg har gjort det. Jævlig kult. Du er faktisk den første vi møter, så sier jeg, så er det litt om størrelsen på YouTube-kanalen, eller? Men få høre litt om Viking MC. Ja, det er jo skabelig fire skjepter, da. Ja. Et i Bergen, Haugesund og Oslo. Ja. Og Notodden. Ja. Startet på Vestlandet, eller startet her på Østlandet? Ja, startet på Vestlandet. Startet Haugesund. Ja. Men vi kan jo ingenting om sånn motorsykkelklubb-greier, men når dere har merket på ryggen som dere har nå... Ja. Jeg vet at det finnes noen regler, men jeg vet ingenting om det. Men når dere har tredelt merke, så er det noen regler, og når det er heldekkende merket, så er det andre regler, er sånn det? Ja. Ja. Kan dere forklare meg litt om det? Ja, vanlig, for vi har fire. Åja! Ja, ok. Så da er man, da unngår man liksom noe av dette bestemmelsesopplegget rundt det da, eller? Ja. Ja. Og independent betyr at vi er ikke med i noe, ikke avhengig av noe. Åja, det er det det betyr. Ja, vi må jo innom Norgesmål hvis vi skal gjøre noe, så ja, okay. Må jo si ifra. Ja, okay. For det er jo ikke bare å Nei. Ta seg til rett, liksom. Nei, skjønner. Men hvordan treffer du? Har du faste treffer, eller? Altså, gjør du det? Ja, vi har jo... Pleier å ha fire treff i år, cirka. Ja. Ja. Som vi prøver på å samle alle chaptera, da. Ja. Hvor pleier dere å ha det igjen, da? Det er jo forskjellig der vi har chaptera. Ja. Her i Notodden, da, så blir det under blusen i gang. Det er jo perfekt. Ja, vi bruker å være her på blusen hvert år, vi. Ja, da må du komme opp. Ja, men da skal vi gjøre det. Hvor er klubbhuset ligger den? Vet du hva startkjerka er? Ja. Vi kjører over slettet med startkjerka. Ja. Og så er det første veien ned til venstre. Hvor går turen den i dag, da? Til Hydra, Nesodden. Ja, riktig. Ja. Er det noen festligheter hos Hydra nå, eller? Nei, det er det samme. 1. mai, samme komst. Ja, ja. Skjønner. Ja. Litt burger og pølser og litt sånn. Ja, det er ikke full grisefest der nå. Nei. Nei. Det er bra. Men dere får ha god tur, da. Jo, takk for det. Jo, ja. Takk for det. Bitte. Takk for praten. Ja, vi skal vestover. Det er kolonikjøring over fjellet, bare så vet du. Hva sånn da? Det er kolonikjøring over fjellet. Ja, det er det sikkert. Nei da! Fitte, ha da! Det var en jævla trivelig... Det var en trivelig par i dette. Ja, så lærte vi litt om klubba også. Ja, Ja. Hallo, kompis. Ja. Lenge mellom, vet du. Ja. På, eller? Vær så god. Ja, ok. Smil opp etter, for du er på TV. Nei, jeg har også fått. Ja. Smellen rett på høvet. Så der er det bæret på. Ja. Her har vi en. Enkel seremoni. Og så snurrer du bare rundt det. Nei, og kaster den. Så snurrer du rundt. Når Petteren legger ut videoer fra Petterens furtebu, ja. Så er det med biff og chili caps. Ja. Så vi får koblet det ordentlig sammen. Ja. men da er mitt forslag at vi, når vi kjører herfra nå, så måler våre så kommer oss til Odda. Ja, så sier også, vi dere fra. Og så tar vi det derfra. Ja. Men da har vi en grov plan. Det viktigste er egentlig nå at vi kommer oss over fjellet. Vi kjører 134 over fjellet. Ja. Det er såpass god vi er på planlegging. Det er jo garantert litt snø opp her, men vi blir fortert av en mobilkryss som på motsatt vei. At det skal være tørt og fint over. Så da er det over til Vestlandet. Woohoo! Walk up, feel like a... Jeg lurer på en, nå driver jeg knekker nøkkelig. Hva faen, du kaster jo ikke helt pølsestein. Og dette vet du, nøkkel til en bag på en motorsykkel. Og hva fant vi? Jo, vi fant den her. Ja.
Det er jo liksom for festlig til å bare la det passere. Nei, der står folk på ski, det kjører skutere her. Og så, vi er altså på motorsykkeltur rett forbi, vi er altså Norge på sitt beste etter. Ikke pakke vekk badetøy, vi skal ned til sjøen. Ja, det som var trivelig var jo å komme ned i Røldal, ja. Og kjenne varmen liksom, treffe kroppen igjen. Så det rent opp igjen. Det var deilig, altså. Låtefoss da, det har vært en stopp. Ja, kult her. Ja, kjempe. Det blir klokker. Skal vi inn her og spise? Vi var tre stykker som skulle ha viltburger, og to som skulle ha sånn pulled pork typ, eller pulled beef da. Hva synes du om variasjonen? Ja, grisen var for full, så vi kunne ikke få den. Det er sånn burger. Ja, nei, det ble fem like, det er ikke noe annet. Sånn var på fritt. Ja. Ble Hardanger Hotel da, Petteren? Følg med! Joachim? Buddy Holly. Hæ? Buddy Holly? Ja. Det er liksom... Håkan har vel like mye godteri som en normal hatt, ikke? Håkan har med seg joggesko, han har med seg chongqing. Er det lakris? Ja. Spolavæske, glukol og motorolje. Ja, ok. Se bak der. Utover der ligger fjorden, vet du. Så skal vi bo her oppe. Nå er rommene opp der, så nå er det bare å få kittet seg inn, så vi blir ferdig. Her så svimer vi av varme. Vi hadde egentlig et plan å dra på motorsykkel til Sverige, men så så vi værvarslinga fra Vestlandet, så da kjøpte vi ut i stedet. Få med skravla deg og kom deg inn i heisen. Ja, der kommer jeg. Kjem vi oss helt inn da? Hendene er fulle, ja. Vi går dit, og så kommer vi rundt. Vi får til dette. Vi fikk ikke kort, men jeg har et tilfeldigvis som passer. Nå. Ja, det er for trangt her. Nå gleder jeg meg. Ja, se der. Herregud, det gjør ikke noe problem med det. Dette er en fin konge. Bassengutsikt. Sjøutsikt og greier. Ingerløn. Sommerøl, det passer veldig bra. Ja. På Vestlandet i dag.
Det har jo blitt sommer. Det er veldig godt, men det var bra at vi faktisk må legge til at vi faktisk skal sitte og spise på restaurant nå og drikke cola, da, ja. Det jeg sagt. Vi har vært flink. Så... Jeg synes vi har vært. Vi har fått i oss annen væske enn øl. Hvordan er det med varmen nå? Nå har jeg fått sleppe ut litt av stimen i det andre beinet. Så nå går det litt lettere da, men... Vi andre blir jo å gå i shorts etterpå, du kommer til å fortsette i skinnbukset, eller? Jeg skal ha skinnbukset på det ene beinet. Ja, sånn blir det når du kjører med åpen hjelm da. Det er trivelig. Det er ikke hardt, dere. Jeg spiser pastilla. Ja, ja, du unner deg harlig pastilla, du som kjører KT. Ja. Jeg skjønner at folk kan bli bekymret over å få en stein i hodet her, altså, for her er det jævlig bratt. Ok. Ja, det er jævlig bratt. Er det ikke sted for å være redd for stein? Jo. Det har noe med stein. Er det ikke de gøys? Ja. Men der kan vi ta ut, så får du en opplevelse, og så tar jeg, hvis, ikke, hvis du er, har du fotarbeid i orden? Men hvis ikke du har det, ja det har jeg. Ja, ja, men ellers så kan jeg ta det der første dansen. Ja, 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 men så er det ikke det. Ja. Selvfølgelig ikke noen krav at du skal gifte deg. Da er vi med. Da er vi med. Ja.